Har det skjedd mye siden sist, i hvert fall. Skal vi se hvordan det går i driveway. Hold upostende melding tilbake for vurdering. Nei, nei, jeg er voksen til å ta sånne ting selv. Så der er vi på, allerede. Gikk fort. Kvalitet, skit. Du må se til å få bedre. Kvaliteten er ikke så skit. Nei, der kom det. Oi, oi, se her kommer folk online her. Helvete. Beklager banninga. Det funker. Det funker. Det funker, tenk på da. Det funker. Helt sykt. Lyden funker. Funker. Ja, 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 ja. Helt sykt, altså. Helt sykt. Ai, ai, ai. Kan vi se sånn her dra vei, da? Jeg prøver det her en times tid. Pluss minus time. Time, time. Jeg har ikke streamet til YouTube for det. Har det. Det er lenge siden. Nei, slå, rolig, rolig, rolig. Ja, ja. Ja, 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 første game. Første game. Allerede synes mange korte game, tipper jeg. Jeg gir det sånn på lys og fikser det greiene der nå. Vi ser hvordan du drar vei først. Litt sent nede. Bedre sent enn aldri. Rett ned som jeg liker å si. Folk allerede så på sent nede, ja. Det er ikke bra. Det er sikkert folk for den grønne saken der, som er sikkert en hagle, eller? Nei, var det ikke. Nei. Oi, jeg overledde. What? Det skal egentlig ikke gå. Gikk vi igjen. Han var der ute. Han var der. Åh. Så har det vært kort game. Jeg vil løfte den her litt høyere opp. Kan den bli bedre da? Sånn. Det er bedre. Vi sier så. Startet ikke så veldig bra da. Det kan man si med en gang. Hvordan funker det egentlig da? Alle meldinger vises der, uten å kan folk hvertfall skrive. Kort forsinkelse, det ser bra ut. Ultrakort, det må vi ta neste gang. Vi prøver til igjen. Overleggskort. Kult. Det er mye jeg ikke kan, ass, på YouTube. Jeg er en Twitch-mann. Jeg er en Twitch-mann. Ai, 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 se her skjer den. Alt for sent nede. Men han kom lenger ned, selv om han datte ned samtidig. Hvordan går det an? Ok, ok, ok. Skal vi se. Flap. Nå er det viktig. Vi får gå ned. Alt for sent her. Da er vi klar. Thank you.
den der. Nesten sikker på. Rett ned. Men da klikker du om du ikke hakker det. Ok. Har du ikke droppet den der? Åh, oh, det har vært teit. Det har vært teit. Ikke av det. Du kan ha det sånn. Jeg vil ha den neste gang. Det er ikke våpen jeg vil ha nå. Ikke minst å spørre på en skyte fra. Der oppe, ja. Jeg tenker for det, ja. Tror du, ja. Det er ting må, ja. Vi må ha masse rader. Var det liksom dumt? Går det godt om for det, liksom? Det er ikke jeg skjønner. Risky move på å bygge den. Ta bruken her. Kom igjen da. Kjopp, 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 kjopp.
Sånn cirka. Jeg ser sånn det flere oppe. Her nede. Jeg prøver å være litt aggressiv nå. God neste. Ingen ordentlig sniper da. Det kunne jeg gjerne tenkt å ha hatt. Lekesniper liksom. Wow. Shit, så langt ned. Og langt skal vi løpe som vanlig. Legge streamen sier fra. På 6. 6 kills. Wimbawi. Jeg kan ikke spille musikk, eller er det ikke sånn det funker på YouTube? Kan du gjøre sånn her? Shit, jeg må kusse det der. Så kan vi ikke gjøre det. Lenge uten å se om det bak meg, det var litt sånn skummelt. Jeg bruker snill å sjekke bak meg hele tiden for å se om det kan kanskje dukke folk der. Men, gjorde jeg ikke noe. Flamme nys. Her står det nå. Det er rått. En stor slurp. Jeg har ikke sett noen på sjukt lenge. Hva skjer med det liksom? Kanskje vært den der, kanskje er den der. Der er vi folk. Oh.
en ordentlig sniper der, i hvert fall. Fortsett på alle de minene. Det har lært meg nå. Du på han egentlig tenkte med? Han tenkte ikke med. Det er jo klart han tenkte med hodet, men... han tenkte på. Gøy scenario som liksom, tenker på hvordan egentlig han tenkte. Jeg tror ikke det er noen der, altså. Jeg tror ikke pikk på en sted. Der er forspranget mitt på løpet av han. Kom igjen da, stå stille, så kan jeg et litt nakkskudd. Så kan jeg gå til den andre fyren. Nei, nei. Så du kan akkurat der da. Var det perfekt skuddet? Nei, godt han. Slutt å leke. Døden? Han må være død, han. Now who's laughing? Se bare. Så jeg fikk den ned der da. Skal ta den her først da. Prøv i hvert fall. Skal ikke si jeg skal ta den. Vi må prøve først. Risky moves.
Nei, war. Rett naken. Har ikke noen gled sagt. Win! High five. 9K. Ikke musikk, ikke musikk, ikke musikk. Games till att se hur den drar av. Ikke helt som ønsket. Thank you.
folk løper rundt her, det traps overalt. Towers, ingen folk. Touché. Har Line tatt den der, da? A wimbawi. Skulle egentlig gått med Dusty, Dusty D-Bot. Skal jeg ikke se.
We need loot. Because loot is what we need. Det er ganske nært. Hvor nært vet jeg ikke. Synes det som det er til gassen, jo. Aldri. Håper det har vært det. Som regel så er det verdt det. Er det luring nå? Enjoy the gas runs over here. Vil du ta noe da, men sånn så kan jeg ikke ta den. Må bare løpe. Har ikke tid. Vi må ned døste vi. Kommer oss ned dit, får vi tak i den der moonstone, da kan vi løpe lag fort. Jeg må komme i gassen for det, jeg kommer ikke unna. Siste trenger var folk. Håper jeg så stille. Den ikke. Shit, man. Nesten lengst vekk igjen. Har man sett?
Satana! Ikke noe bål. Satan. Max flaksrunde, jeg har 75 HP. Teknisk sett så har jeg 75 HP. Jeg har ikke det, men teknisk sett. Det er noe jeg har gjort. Løp vekk. Det kommer bort til bra. Som sagt, aldri flaks med safe. Da blir det egentlig ganske skiten den saken der. Jeg bare slår med. Wow!
Det var surt. Men vi gir oss her. Jeg så cirka en time, nå har jeg spilt cirka en time. Nå døde jeg, da gir jeg ikke mer. Nå er det rage nok.